Denne definisjonen den har dere nå sett og hørt mange ganger, og den regner jeg med at dere snart kan utenat. Jeg vet ikke om dere begynner å drømme om den, men det er jo, vi som jobber med dette skal kanskje gjøre det. Jeg har satt noen streker under, fordi dette er kanskje noen av de sidene ved dybdelæring som tverrfaglig tilnærming kan hjelpe til med. Man skal se sammenhenger mellom fagområder. Elevene skal reflektere over egen læring. Man skal jobbe med det man har lært i ukjente situasjoner og sammen med andre. Jeg tror eksemplene her etter hvert kan vise at det er av de tingene som tverrfaglig tilnærming kan hjelpe oss med. Og så kjenner dere helt sikkert hvordan de overordnet del. Tverrfaglighet er jo innført, noe som alle skoler må jobbe med. Så hvis du sitter og tenker at fytterakkerne kommer den tverrfagligheten inn, så må du altså på et eller annet vis forholde til det. Og det er ikke noe grunn til å si fytterakkerne, altså, det skal jeg love deg. Det er rock'n'roll dette her. Dere kjenner disse tre temaene, og som jeg pleier å si, det er ikke ulovlig å ha tverrfaglighet om flere temaer heller, hvis man tenker at det er meningsfullt. Og det får man i og for seg gjøre en drøfting omkring. Hvis vi ser tilbake på Ludvigsen-utvalgets to rapporter, så kan vi jo merke oss at de bruker begrepet flerfaglighet for øvrig. Ikke tverrfaglighet, jeg kommer litt tilbake til de begrepene. De knytter dette til et utvidet kompetansebegrep. Den firkanten som er hentet fra Ludvigsen-utvalgets rapporter, hvor de angir en hel eller ganske bred kompetanse. Og så sier de at de flerfaglige temaene kan utvikle en helhetlig forståelse, og noe av det man er opptatt av i dybdelæring er nødt til å få en helhetlig forståelse og se at ting henger sammen. Dette er noe av det som står om tverrfaglighet i overordnet del. Jeg skal ikke lese hele, for dette er noe dere samtidig kjenner og kan lese selv. Men vi kan merke oss at det som står at gjennom tverrfaglig arbeid så utvikler elevene kompetanse gjennom arbeid med problemstillinger fra ulike fag. De skal få innsikt i utfordringer og dilemmaer, de skal forstå, de skal finne løsninger, og de skal oppnå forståelse og se sammenhenger. Dette henger jo nøye sammen, både med beskrivelsen av dybdelæring og beskrivelsen av kompetanse. Og jeg synes det er velsignet deilig å oppleve at nå kommer det altså styringsdokumenter fra det offentlige som ser ut som de henger sammen. Man kjenner igjen den samme ordlyden mange steder, og det synes jeg er veldig betryggende. Det har ikke alltid vært tilfelle, nemlig, i sånne offentlige endringer, blant annet av skole. Og så kan vi jo gå til Ringstadvik skole, som også har en intern, litt sånn uvitenskapelig begrunnelse. Hvis du ringer en av lærerne på Ringstadvik skole, så håper jeg de vil si omtrent det der. Jeg er ganske sikker på at de kommer til å si, hvis du spør, hvorfor driver dere med dette her? Hvorfor har dere bygget opp en skole rundt tverrfaglig tenkning? Så vil de for det første si at verden er jo ikke delt opp i fag. Hvis du blir tilbudt en iPhone X utenfor Lillestrøm stasjon til 1000 kroner, så er ikke det bare et spørsmål om matte, altså. Det er et spørsmål om mange andre elementer også. Og spørsmålet er om skolen bør deles opp i fag. Tradisjonen for skoler er at de er delt opp i nok så adskilte fagdisipliner, og elevene føres inn i disse fagdisiplinene av kyndige lærere. Og nå kommer man altså og sier kanskje vi skal prøve å binde dem sammen. Og dette har sånn en sammenheng, eller svaret på spørsmålet om det skal bygges opp om fag, er sånn en sammenheng med hvor gamle elevene er. Barnehagen er enda ikke fagdelt. Enda ikke. Vi får se hva som skjer. På universitetet må det åpenbart være fagdisipliner. Men det er et eller annet sted mellom vi befinner oss med skole. Vi tror at tverrfaglig opplæring skaper en helhet og en forståelse. I mange år så var liksom overskriften eller mantra for Ringstadvik skole å skape helhet og sammenheng for elevene. At man ikke får en skoledag som er delt opp i små faglige biter. Vi tror at tverrfaglig opplæring skaper relevans for elevene. Jeg nevnte eksempel med at de jobber med framtiden i fremtidens Bærum. Jeg tror dere skal se flere eksempler. Og det er jo vesentlig i opplæringen. Og som også Anne Krud sa tidligere her, for at man skal kunne også med tekst forstå den teksten, så må man på et eller annet vis knytte seg til teksten. Man må knytte seg til det man lærer, og det man jobber med må knyttes til en selv. Og det tror vi at tverrfaglighet er en god måte å få til. En opplæring som engasjerer følelser og skaper utfordrer til handling er ganske vesentlig. Man kan kanskje påstå, jeg har ikke noe belegg for det i noen vitenskap, man kan kanskje påstå at mye av den opplæringen som skjer i skolen i hele verden er basert på en sånn logisk, rasjonell idé. Tanken om at bare vi får informasjonen og får den passionert ut og lagt opp i systemer, så kommer vi til å endre adferd. Og jeg tror jeg kan påstå, mine damer og herrer, det er ikke sånn. Det er ikke informasjon som endrer adferden vår. Da hadde vi sluttet å fly alle sammen. Da hadde vi trent hver dag.
Altså, vi vet med hodet, vi vet med logikken vår hva det som skal gjøre, men vi gjør det allikevel ikke. Og i så fall så må undervisningen gjøre noe annet enn noe mer enn bare å gi informasjon eller kunnskap i betydningen forståelse. Og det kanskje noe av det som den tverrfaglige opplæringen kan gi elementer av. Det skaper samarbeid. Det ikke noe vanskelig å jobbe for at det skal være samarbeid på Ringsabek skole. Det må være det. Elevene, eksempelvis også fra fremtidens verden, de skal legge fram en rapport. De skal alle sammen kunne stå innenfor hva dette her skjer. Lærerne skal jobbe sammen om å lage kjennetegn og kriterier. Samarbeidet kommer nesten av seg selv. Og Øystein nevnte innledningsvis at i den nye versjonen av How People Learn, så har man så trukket inn det digitale og neurovitenskapene, altså hjerneforskningen. Jeg ikke noen hjerneforsker, men det lille jeg leser, så blir jeg mer og mer klar over at sånn som vi har rigget skoler, i liten overensstemmelse med sånn som hjernen vår virker, altså. Dessverre. Narrativen, blant annet, ganske vesentlig. Vi lærer, vi husker gjennom historier, gjennom fortelling, gjennom opplevelser. Og kanskje, her burde jeg tatt et spørsmålstegn på den siste her, altså. Kanskje en tverrfaglig tilnærming mer i overensstemmelse med hjernen vår. Det får henge som et spørsmål. Og så man kan stille spørsmålene om tverrfaglighet skaper dybdelæring, eller om det sånn at man oppnår virkelig dybdelæring først når fagene kobler sammen, og jeg tror ikke svaret ubetinget ja på begge to. Tverrfaglighet kan skape dybdelæring, men tverrfaglighet kan også skape noe som ikke dybdelæring, og jeg skal si litt om det senere. Og det selvfølgelig ulike måter å oppnå dybdelæring på. Man må ikke jobbe tverrfaglig. Men jeg tror tverrfaglighet gir mulighet for å skape dybdelæring av flere grunner, og jeg har nevnt noen av dem her som jeg kan lese. Det gir mindre stofftrengsel, og det har vært noe av hele fagfornyelsens mantra. Det for mange enkelt løse kompetansemål dere som eleven skal gjennom. Hvis elevene jobber 5 uker med energi på 10. trinn, eller jobber mange uker eller en stund med forskningsspørsmål i forbindelse med nysgjerrig-per-metoden i 6. klasse, så kan de godt jobbe med de ulike fag, men dermed har man mindre stofftrengsel, for alt sentreres rundt et større tema. Det gir ofte elevene en virkelighetsnær situasjon. Jeg skal gi noen flere eksempler på dette, at man kan ta utgangspunkt i deres eget liv her og nå, eller i en ganske nær fremtid. Det trener åpenbart elevene i å forstå på tvers av fag, og det trener elevene i å forstå at ulike fag kan kanskje gi ulike informasjon om det samme sakskomplekse. Men det noe som elevene må på en måte bli vant til. Jeg har også vært i klasser og vært lærer hvor elevene blir forvirret hvis du har en naturfagsteam, og så sier du til elevene, nå skal vi starte med å ta opp KRLE-boka. Så sier de, ja, men det ikke et naturfag da. Men kanskje var det et tema man skal jobbe med som faktisk berører begge deler. Og her har kanskje en tverrfaglig tilnærming en rolle å spille. Vi tror at tverrfaglig opplæring trener eleven det som på fint heter høyere ordens kognitive ferdigheter, altså det nettopp det man på jakt etter, å koble sammen og analysere og se sammenhenger og hva som likheter mellom ulike sider. Og så ble det nevnt her før lunsj, dette med å skape koherens, hvis Anmarkud nevnte noe om det. Han brukte denne dokumentmodellen, altså det at elever, eller at noen på et eller annet vis må lage syntesen, ekstraktet av det man har lært, og kanskje tverrfaglig tilnærming en arena hvor elevene får trening i det. Og det må de nok trenes i. Og Øystein Anmarkrud var jo ganske optimistisk, for han sa at han trodde nok, og forskning tyder på at det mulig å trene det. Men da må vi sette elevene i situasjoner hvor de faktisk får trent det. Og det betyr ikke at de her trener på nettopp innenfor lesing, men det at elevene begynner å forstå at man kan koble sammen ulike fag. Det henger sammen, det du jobber med i ulike fag. Og det akkurat det som har vært grunnlaget til Ludvigsen-utvalget, at mange elever de lærer fagene adskilt, og så oppfatter de ikke at det en sammenheng. Og det har kanskje også noe med å skape koherens, som Øystein Anmarkrud nevnte. Ja, nå har jeg snakket ganske lenge, nå skal dere få snakke litt sammen. Dette to av foilene jeg har vist dere, bare som en påminnelse. Jeg vet at du setter deg nå sammen med den du sitter ved siden av, 2 og 2 kanskje, hvis det passer med 3. Og så synes jeg at du skal plassere deg selv opp mot det jeg nå har sagt.